Alle er takknemlige over at noen offrer seg for å støtte forsørgende og gi dem hjelp i farefulle situasjoner. Godt at vi har redningsskøytene med de erfarne mannskapene. Om ikke lenge, når fisk er i full gang, er det at spenningen omkring fangstene tydelig speiles i fiskernes ansikter. Dette er være eller ikke være. Redningsskøyta er det beste som er gjort for fiskerne. De hvite stormfuglene er uunnværlige og en trøst for oss som venter. Redningsselskapet har i alt 37 båter langs med norskekysten, som gjennom året dekker nær 50 stasjoner. Redningsskøytene ligger fra Skjærhallen i sør til Vardø i nord. Båtene tilbakelegger over 400 000 kilometer i løpet av et år. Et ustanselig vakthold. Siden Redningsselskapet startet sin virksomhet for snart 100 år siden, er over 5000 mennesker reddet fra den visse død på havet. 1500 fartøy er berget fra forlis. 86 000 båter og skip har fått assistanse. Alle tekniske nyskapninger skal testes grundig. Det ble også Olav den 5. Fartsressursene var som beregnet. Man visste at Olav den 5. Kunne komme hurtig til unnsetning der det røynet på. De øvrige fartøyene i selskapets flåte, er de helt akterutseilte, gammeldagse, utjenlige for formålet? Langt ifra.